Du har alltid hatt det inni deg. Jeg har bare åpnet øynene dine. Ok, først og alt så skal vi hjertelig velkommen to nye klassekammerater. Ja, de jo brødre. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Agne... god til noen andre ting. Det føles som at alt har forandret seg etter at jeg kom til Edda. Jeg har blitt usårbar. Her, det skjedde! Den siste kampen mellom gudene og jettene. Men hvem var jettene? Du, han nygutten I klassen. Jeg vil at dere skal holde øye med han. Det der Fjord. Han en utul, han går I trea. Alle små jentene helt gale etter han. Det oss som avgjør liv og død. Skal det ikke være en krig først? Jettene her fortsatt. De ødelegger verden. Det ingen som har tatt opp kampen mot dem. Ennå. Det var sjukt I den byen her. Hun så noe der oppe, det brev. Vi enige om at det ikke har vært en som han på 1000 år. Ulvene spiser seg ned. Det ikke hvis han beskytter dem. Og du skal ikke undervære ham. Hvem du? Heltens reise har begynt.